jævla tomtinn. Ma! Det går det, kjøkker. Ja, for meg, ja. Sa, sa! Bestemt tomtinn, nå skal gå bak i det. Jo, jævla tomtinn kommer. Ja. Så peier vi ikke inn og inn om og hånd. Hallo! Møy! Hun har teglet nå. Jeg går litt av og jeg redd. Kommer det? Hallo! Titta! Det er så vett. Og jeg peiser på hjernen nå. Hun går langt gong, går langt siden. Kjenn Facebook nå. På vår, på vei meg da. Riktig tomtinn. Språket! Wow. Du er språket. Ja, språket. Hvorfor kan se jeg? Ja. Han var som en pige, var øst. Hvor blir det? Kan du se jeg ja, god i ål? Godt nytt år. Språket ser jeg ja, godt nytt år. Pige, bare pige var. Det er også hvad de pige mig ikke. Han kan ikke. Hun var godt nytt år. Åh, oh, jævla. Jævla. Tøng tøng ha, mann, tøng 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 tøng